Hei, sånn. Her sitter vi i Slettebakken kirke, meg og Lars Petter. Og da er det sånn at det nærmer seg jo en dato 12. september nå på søndag. Ja, den datoen, gleder du deg eller gruer du deg? Den er ikke så langt unna, gitt. Nei. Hva skjer på søndag, Lars Petter? På søndag så er det avskjedsgudstjeneste. For? Det er vist min avskjedsgudstjeneste. Så det er noe som jeg ikke er helt vant med. Det er mange, mange år siden jeg har hatt en avskjedsgudstjeneste sist. Så jeg er ikke helt sikker på hvordan det kommer til å bli. Men jeg tror 20 år siden? 20 år siden, ja. Siste gang var på Nordfjordeid. Mm. Du har vært kapellan her i Slettebakken i 20 år. Cirka 20 år. Ja, ja. Det må jo være litt sånn blandet følelser, vil jeg tro, å reise herfra, selv om du bor i nærheten. Men det er jo ikke jobbe i Slettebakken lenger. Hva tenker du om det? Det blir veldig rart. For dette her, altså, dette rommet vi sitter i nå, det er jo helt fantastisk. Mm. Det er jo her jeg har fått vært prest nå, mesteparten av mitt voksne liv, faktisk. Så klart at det har betydd veldig, veldig mye. Det er jo... Det er den fineste menigheten jeg har vært i noen gang. Nå har jeg ikke vært så mange menigheter da. men altså, rommet er jo en ting, det er jo helt unikt. Helt spesielt. Men folkene, det er jo enda mer spesielt. Ja, altså uten folkene så er det ikke vits å ha dette rommet her, tenker jeg. Og jeg tok på meg smykke da, ikke noen sett det. Ja, det har jeg også. Jeg også skal ha det på meg. Jeg har vært noen heldige mottaker i år av dette ungdomssmykket. Mm. Med korset for kirkene. Ja. Ungdommen er vel kanskje det du tenker mye på? Definitivt, ja. Jeg har jo som kapellan jobbet med ungdommene i kirken. Med ungdomsledere, med konfirmanter, kanskje først og fremst. Og nå har vi jo hatt konfirmasjoner her. Konfirmert 48 konfirmanter. Og det har vært helt, helt fantastisk opplevelse. Å få på en måte slutte med det da. Det må jeg si. Nå har ikke vi på plass ny kapellan enda da. De må nok vente en stund. Men hva skjer nå med konfirmantene som begynte? Men det er jo Kristin da. Kristin Tretteberg, som er menighetspedagog. Hun overtar ansvar for konfirmantene nå. Så 40% faktisk bruker hun ekstra på det. Og det er trygt og godt. Hun er flink. Hun er helt unik. Så for nye konfirmanter nå, så får de en kjempeflink konfirmant der. Men hvor skal du på mandag da? Du må fortelle hvor du skal videre. Ja, på mandag. Ja, hvor skal du jobbe nå? Da hadde jeg egentlig tenkt meg kanskje, og jeg skal i Åsane. Jeg skal bli sogneprest i Åsane. Mm. Så da hadde jeg tenkt å kjøre flyttelass fra kontoret mitt og ut til kontoret der, sånn halvdagen. Mm. Og så bli litt kjent der ute. Ja. Men nå har min sønn fått et kjøkken han skal ha opp i leiligheten sin. Så jeg kan være jeg må hjelpe han. Jeg må se. Jeg vet ikke helt hva jeg egentlig gjør på mandag. Men i tillegg må jeg stemme, da. Ja, det gjør jeg. Jeg må jo faktisk stemme på valgdagen. Så det er litt forskjellig. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg gjør. Jeg sitter og tenker at disse som nå får deg ut i Åsane, de er heldige. Det har vært en sann fryd å ha deg som kollega. Å få lov å komme her og bli prest igjen sammen med deg. Det må jeg si. Men når du skal liksom, jeg vet det er 1000 ting som har skjedd her på disse 20 årene, men det er noen hendelser, eller noen som et eller annet som står frem som viktigst, eller satt noen spor. Altså, i ungdommene fikk jeg være så heldig å være med på tur i 2015. Det er jo ikke så lenge siden, det er 6 år siden. Mm. Da var vi i Italia. Mm. På utleid, så det heter. Det var definitivt et av høydepunktene. Jeg fikk være med til Italia og leke med dem, og ha gudstjeneste for dem, og prate med dem, ikke minst. Masse på tomannshånd, med enkeltlærerne der. Og fantastisk. Konfirmant-timer, konfirmant-opplevelser.
Men også samtaler med sørgende, enkeltmennesker i kriser, har vært grådig viktig og lært meg veldig mye. Ja, for det er vel en del av prestetjenesten for oss begge to, som kanskje ikke er så synlig for alle. Ja. Vi har jo hatt våre porsjoner med å være prest i gleder og sorger, ja. bak en lukket dør. Ja, det er viktig. Kjempeviktig. Ja. Og det er vel der vi lærer mest. Og derfor så kan man jo si at en sørgesamtale, en gravferd, ofte er en utfordrende og vanskelig ting å være prest i. Men det er utrolig givende. Det er kanskje... Ja, så søndag altså avsked, da kommer det mange folk her og vil si adjø til deg, og vi skal gjøre det med stil. Posten kommer, jeg kommer. Det er fint. Men det er kanskje noen som ikke kommer. Ja. Vi har ikke plass til hele menigheten der. Men har du noen sånne last famous words, et eller annet hilsen til alle der ute? Jeg vil takke for meg. Jeg vil takke for meg for å ha opplevd en utrolig raus og fin menighet, den fineste menigheten som har, den gangen for 20 år siden, tok imot meg som den jeg var. Fikk lov til å la meg være sånn som jeg er. Og få spille på det som jeg tenker jeg kan. Tusen takk for det. Og så må dere ta vel så godt imot den som kommer etterpå.